Dette blir en liten video som tar for seg hva et koordinatsystem er for noe, og plotting av punkt. Hei! For å forklare hva et koordinatsystem er for noe, så begynner vi med en vanlig tallinje, sånn som du ser her. Den starter på 0 og slutter på 12. Og det som er med en vanlig tallinje er at hvis du får et tall, hvis du får vite et tall, så kan du finne ut hvor hen på tallinja det er. For eksempel, hvis jeg gir deg tallet 2, så kan du ganske snart finne ut at det må være der. Hvis du får tallet 7, så vet du at det blir akkurat der på tallinja. Og får du tallet 11, så vet du at det blir der på tallinja. Det som er med et koordinatsystem er at det består av to ulike tallinjer. Det er en som går bortover, sånn som den første her. Og så er det i tillegg en annen tallinje som krysser den første, som går oppover. Den ser du her. Så et koordinatsystem det består av to tallinjer som krysser hverandre. I sted viste jeg hvordan vi kan bestemme et punkt på tallinja, bare med et enkelt tall. Langs den tallinja her som ligger nede, for eksempel, tallet 4, det befinner seg en bestemt plass, det er her. Men hva hvis jeg vil gå oppover, eller nedover, fra det 4 tallet der? Ja, det kan jeg nå når jeg har enda et tallinje her borte som går oppover. Jeg kan først bestemme for å gå gjennom tallet 4 her på den første tallinja, og deretter finne et tall oppover. Og det tallet kan ligge en eller annen plass langs den røde linja her. For den går gjennom 4-tallet, så langs hele den røde linja her, så er fortsatt tallet 4 langs den første tallinja som ligger her. Hvis jeg for eksempel vil gå 2 oppover, altså jeg vil ha 2 på den andre tallinja som går oppover her, i det punktet her, ja, da kan jeg lage en vannrett linje her gjennom 2-tallet på den andre tallinja, som går sånn, og så ser jeg hvor de to møtes i det punktet her. I det punktet her så er tallverdien 4 på den første tallinja, og 2 på den andre. Så på den måten kan jeg ved hjelp av ett tall fra den første tallinja, og ett tall fra den andre tallinja, bestemme et punkt innenfor hele det firkantet området her, ved hjelp av to tall. Skal vi vise en gang til. Fra 4 på den første tallinja, så vil jeg 2 oppover. Og da har jeg samtidig en pil fra to tall der, bare for å vise. Og det punktet der, med en 4-verdi og en 2-verdi, det blir sånn. Og tallverdien til dette punktet er 4, 2. Det skriver vi på den måten her. Jeg bruker et komma til å skille deg. Det er ikke et desimaltall, så det er ikke 4,2 det her. Men det første tallet fra første tallinja er 4, det andre er 2. Altid ta den tallinja som ligger nede, altså gå bortover, først. Du må gå bortover før du går oppover. Så 4, 2, det er tallverdien til det punktet der. Så da kan du bruke to enkle tallverdier til å angi, altså bestemme et punkt, hvor som helst innenfor hele det området her, hele den firkanten der. Ta et eksempel til. Hvis jeg tar 3 på første tallinja, og 5 på den andre tallinja, punktet 3, 5, hvor blir det igjen? Jo, det blir der. For å hjelpe oss litt når vi skal jobbe med sånne punkt ut i hele det området her, nå er det helt kvitt og blankt, og det kan være litt vanskelig å se akkurat hva slags tallverdi det er. For eksempel hvis jeg tegner et tilfeldig punkt her en plass, så er det vanskelig å se akkurat hvor hen på tallinja det hører hjemme. Derfor så bruker vi å tegne et rutenett
Nå har jeg laget et lite blått rutenett her, som bare hjelper meg til å se de ulike tallene på begge tallinjer. Hvis dere strekene, det er egentlig bare forlengelse av alle tallinjene, som skal hjelpe oss å se, rett og slett. Jeg skal ta et par eksempel til. Nå viste jeg hvordan vi fant tallverdien, altså koordinatverdiene til et par ulike punkt her. Hvis vi tenker motsatt, og så får du et punkt der. Hva er tallverdien til det punktet her? Du kan sette på pause hvis du vil tenke litt om. Da må vi se hvor hen på den første tallinja. Vi finner dette her, så da må vi gå rett ned på tallinja der. Og tegne pil ned, og vi ser at det kommer til 7. Så da er 7 det første tallet. Så må vi ha en pil bort på den andre tallinja. Den kommer hit til 3. Så da er tallverdien 7, 3. Og det stemmer bra, ser vi.